penger, vi kjører NX-banen. Og så truer meg til å gi gass når jeg setter meg ned i svingene. Så jeg slutter å sette meg ned. Yeah.
Det er ikke et bomberskilt som lå der da! Ja, hva er det da? Du ser jo ingenting, og dette skulle du se til sånn, du! Kan vi se her da? Her ligger skiltet! Det er sånn møtta til deg, ja! Det var bra, da! Vi ser! Hvor du? Ja, det er en sånn stort lomme utvendig der! Ja, bare bak stroppene litt. Ja, ja, ja. Sånn. Der er den. Det var bra, da. Du har ikke mistet en dass og... Hva er dassen din nå, jo? Det er to. To dasser! Ja, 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 ja. Det er der de er, da.